Mandal er en av Sørlands hvite byer, og her kan du gå i brosteinsbelagte gater blant de gamle hvite trehusene. Du kan shoppe, du kan gå på kafé og restaurant og sitte ute i sola og nyte livet. Her er det onsdagskonserter inne på Hestetroa hver onsdag hele sommeren. Bare en liten kort spasertur fra Mandal Gjestehavn, da finner du Furulunden med sjøsanden og flere andre strender. Og der vil du alltid finne en strand som er i le for vinden. I Mandal har de også et flott kulturhus der det skjer masse gjennom hele året. Der er det konserter og show og kino, masse gøy å finne på. Der kan du også gå på biblioteket og låne bøker. Oppe på Uranienborg, som ligger der oppe, der har du et utsiktspunkt som gir deg en helt fantastisk fin utsikt over Mandal by.